Jan Thomas Jensen, 27, rystet verdenseliten og vant etter sylfrekk manøver. Romkamerat Johannes Høsflot Klæbo skuffet og tar grep. Jan Thomas Jensen vant spurt-en i Ruka i sitt første verdenscuprenn på 3 år. Jensen skulle egentlig ikke gått, men fikk plass på grunn av Sjur Røthes sykdom. Det er Jensens første verdenscupseier. I målområdet spydde en totalt utslitt Jensen etter triumfen, og måtte hjelpes opp av norske lagkamerater og funksjonærer. 27-åringen fra Trøndelag trodde knapt på det selv. Etter mange års motgang greide han ikke å sette ord på hvor stort dette egentlig var. Jeg har ikke noe godt svar. Det er så mye tanker og følelser, og så mange som skal ha takk i kveld. Jeg står ikke her alene, og jeg setter ufattelig stor pris på alle dem. Dette betyr jækla mye. Målet mitt er VM til neste år. Dette er ikke en dårlig søknad, og det er fortsatt 1 år igjen, men det er mange skirenn igjen, fortsetter trønderen. Det er verdenscup jeg trener for, og dette som betyr noe.